det fiskedag her på Zing! Vil det være? Det blir kjempe... Vi har ordentlig trua, som alltid. Ja. Som en time så har vi nok mistet den. Prostendig. Ja, det ikke seriøst, folk. Helt en av oss får en... får en fisk, egentlig. Ja. Lasse har fisk. Og nå har jeg gangt i 4 dager! Og den stor. Da kan du troa igjen, da. Jeg veldig troa. Jeg vil ha troa. Så må du ha en time til. Ja, så kurven kommer til... Nå er vi der. Ringballer, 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 mann. Og så om en time så er vi der. Det er kjedelig. Ja. Og så kommer Stine, mest sannsynlig noen fisk. Og da går vi opp dit igjen. Det er fint her, da. Og får kanskje enda mer troa på fisk, for da skjønner du at det er faktisk fisk her. Nei, hvis det går på fisk nå, så skal jeg bare si... Og der henger den. Og så går det kanskje et par timer, da. Her kommer vi Simen Preståsen. Både Gåsa og legen. Ja, her kommer Simen Preståsen. Hei, Simen. Jeg trodde han skulle komme i kveld, men han tok et tidligere fly av. Han var så ivrig på å fange fisk. Ja. Tobias, han driver og dykker han, eller? Vi gjør oss sikkert bare... Han husker at Stine fikk fisk. Ah, fikk mer troa igjen. Faktisk enda mer troa, bare fiske mer. Så er det is i stangringene. Ja, helt perfekt. Akkurat sånn som i Norge bare for 2 måneder siden. Fisket hardere. Og så... Så får vi ikke fisk. Ikke kjent noen ting. Altså, det er bare rett på det. Da får du gå på en ordentlig smelt. Det er liksom... Det er som hvis man ikke har fått narkotikum på... Ja, la oss si... En dag, da. En hel dag. En hel dag. Ja. Så da er vi langt nede. Men så bare... Ja! Ja! Åh! Oh! Ja! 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 Åh! Oh! Yes! Åh, oh, oi, oi, oi! Åh! Oh! Ja, det er i hvert fall like stor som min. Jeg tror den er litt større. Jeg tror den er over 4. Åh, Lasse. Åh! Takk, du har glimrende hodet. Glimrende kjørt! Åh, oh, helt ordentlig fisk, da. Ja, det er 3-9, kanskje. 3-9. Gratis med ny pers. Ganske grei pers. Se på den da! Ok. Se på den. Åh, oh, min kjempetrå! Åh, oh, men er jo fisken her, her! Men fisken har aldri vært borte, det har jo vært det hele tiden. Bare finne ut hvor du skal ha fisken! Opp. Ja da! Åh, oh, det er en grei pers. Åh, litt koden. Okay, det er en ganske pen fisk. Det er en stor fisk. Den er feit, altså. Nå skal han få gå. Å, det blir digg. Zack! Ja! Deilig. Det er så sykt! Det er så sykt! Syke, mann. Det er så deilig, det. Det er så fortjent, Lasse. Å, fiske, og... Nå var det fisk. Men i morgen blir det kjempebra.